Løve har lagt seg etter Power Slam 11, og det forbundskansler Wold som har kontroll. Som du sikkert skjønner, så var det Team Wold som vant den harde bataljen mot Team Trym på Power Slam 11. Og det til tross for alle sjuffletriks og lumpende knep som Trym og Incognito kom mot meg og mitt lag. Og som du også ser her, så står vi i studio. Selv med forbundskansler Wold bak roret, så ble ikke Norges Wrestlingforbund kastet tilbake i steinalderen, slik som Tryms dommedagsprofetia tilsa. I min militære bakgrunn så har jeg lest mye Sun Tzu's Art of War, og der er det en læresetning som jeg liker veldig godt. Og det er det med at du skal holde dine venner nært, men du skal holde dine fiender enda nærmere. Og det er med bakgrunn i den læresetningen at jeg her i kveld vil ta et oppgjør med min erkefiende Trym. For Trym, jeg vet ikke hva som har gått av det de siste årene egentlig, men det er neppe noe positivt som har ført til denne negativitetens spiral. Likevel så har jeg litt sympati med det. Fordi jeg har jo innsett at vi har jo det samme målet. Vi ønsker jo flere publikummer, bedre show, tøffere og mer hardere titelkamper. Forskjellen mellom oss er jo kanskje det at midlene ikke er de samme. Vi er ikke villige til å ta i bruk de samme midlene. Siden jeg nå ble forbundskansler, så vet du også godt at det er jeg som sitter med makten over din skjebne. Og her i kveld så tenkte jeg at jeg skulle gi deg et tilbud. La oss kalle det en siste sjanse for å fremdeles være en del av NWF. Da har jeg lyst til å stille deg en rekke betingelser, og dem ikke diskutere. Nummer 1. Du må ta avstand fra Incognito, og du får heller ikke lov til å slippe inn folk inn bak døra. Men heretter må alle medlemmene inn via NWFs normale opptaksprosess. For det andre, så vil jeg at nei. Jeg krever at du rydder opp i livet ditt, klipp det, vask bort krigsmalinga og kle det anstendig, slik som jeg forventer at en funksjonær i Norges Wrestlingforbund gjør. For det tredje, så skal du fortsette å produsere show, du skal fortsette å produsere web-tv, men denne gangen i samarbeid med mine og styre sine ønsker, og uten betaling. Hvis denne tilliten på noen som helst måte brytes, så vil du bli utvist fra NWF, utstyret ditt vil bli beslaglagt, og du vil ikke få adgang på å se på showet vår en gang på 3 år. Nå har du noen sekunders betenkningstid. Ordet er ditt. Du viser deg som en større mann enn jeg antok, Wold. Du har rett i at jeg aldri har hatt noe mot deg personlig, og jeg er villig til å beklage at jeg dessverre har stått bak mange av gjerningene som har gått direkte utover deg og din helse. Men jeg har også sagt at Incognito ikke har noen leder, og jeg er ikke en del av dem til tross for at selve grupperingen kanskje formet seg etter en idé jeg hadde i mitt hode. Medlemmene har aldri sett på meg som en venn, men mer som et middel, og det ble veldig tydelig på Power Slam at det ikke lenger skjer noe nytt i meg heller lenger, når jeg ikke er sjefen i NWF, og det er deg da, og ikke meg. Så faktisk nå så viser de så kannibalistiske tendenser at de valgte å banke opp Marcus Lex etter kampen og ba meg å ryke og reise samtidig. Så derfor så vil det være ganske enkelt for meg å innvilge punkt 1 da, å ta avstand fra Incognito, og heller ikke snike inn flere fremtidige svikere inn bakveien. Å rydde opp i livet mitt, det har jeg forsøkt ganske lenge uten hell, og hele denne historien ble svært personlig for meg da, og gikk jo veldig hardt inn over meg. Mest fordi at jeg følte meg truet til å iføre meg krigsmaling, og det er jo ikke noe hemmelighet, jeg har ikke brydd meg stort om utseendet mitt etter dette tapet heller. Og det er lite som betyr mer for meg enn norsk wrestling, så jeg synes du gir meg et fair tilbud. Jeg er ikke så veldig begeistret for at du tvinger meg til å jobbe gratis, men om vi ikke kan diskutere disse vilkårene nå, så er jeg også en stor fan av Sun Tzu, og velger å akseptere tilbudet ditt om
fred fra nå, og se frem til å vite de planene du har for Norges Wrestlingforbund videre. Ok, da får jeg holde det til de her ordene, Trym. Men akkurat nå så vil jeg fokusere på NWFs umiddelbare fremtid. Med det så mener jeg selvfølgelig NM i Tag Wrestling, som går av stabelen 18. januar 2014 på Bullsalen i Oslo sentrum. Og i uken nå fram mot jul, og i uken etter nyttår og fram mot showet, så kommer vi til å presentere de lagene som skal være med i Norges mesterskapet. Og aller først, det aller første laget som meldte seg på, ikke overraskende, var fjorårets mestere Daniel Sebastian og ikone Erik Isaksen. For etter å ha slått tre andre lag, så kunne de heve pokalen over hodet og titulere seg selv Norges beste tagteam. Og selv om de begynte å fokusere mer og mer på sine singlekamper utover året, så er det ingen som helst tvil om at de vil være en av de aller, aller største favorittene i NM. Det andre laget vi skal presentere i dag, det er et helt nytt lag. Det er Grom Gravali og Knoke som har slått seg sammen. Grom er jo da tidligere tofaldig norgesmester, mens Knoke har vært norgesmester i tagteam en gang tidligere med sin partner Mystiske Roy. Hvis Grom og Knoke klarer å få til en dynamikk og et godt samarbeid, så kan de virkelig være å regne helt der oppe, for de har jo talentet til å lykkes i denne turneringen. Da skal vi over til kveldens kamp, og det er ikke for å rippe opp i noen sår her, men jeg valgte kampen som er den direkte grunnen til at jeg står her i kveld, nemlig seksmanns tagteamkampen mellom Team Vold og Team Trym fra PowerSlam 11. Da er det bare å ønske god fornøyelse og minne dere på at dere må følge med på wrestling.no, hvor hver torsdag fremdeles er tid for deg. Tusen takk for at jeg kommer hit for å se denne kampen, hvor jeg blir kåret til forbundskansler i dag. Jeg har egentlig sagt nok om den saken etter livet med denne grunnen. Så går vi over fra å dele bort Isak Reins minnetrofé til å dele ut disse nye tagteam-beltene. Helt fantastisk! Ja, at jeg blir tagteam-mester, det er vel liten sannsynlighet for. Men at jeg blir forbundskansler, har jeg sagt noe om. Så du kan si det du vil si. Trym har helt rett i at det skal deles ut til Norgesmester i Tag Team neste år. Men det er helt feil, det er jo det ikke han som blir forbundskansler. Det er jo I som blir forbundskansler. Det är ju. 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 Det är ju.
tror du, Sanitet? Yeah!
Are you